Hele Stortinget stiller seg bak intensjonen om å bekjempe terrorbevegelsen ISIL. Men fra SV sin side vi veldig bekymret for det konkrete oppdraget regjeringen i ferd med å påta Norge når det gjelder trening av syriske soldater. Alt ved dette oppdraget ser ut til å være uklart. Vi vet at de amerikanske treningsoppdragene som gjennomført allerede har vært en dundrende fiasko. Det veldig vanskelig å få en tydelig beskjed fra regjeringen om hvordan dette norske militære bidraget skal kunne gjøre en forskjell. Og det gjør at det naturlig å tro at regjeringen nok en gang først og fremst agerer for å få det norske flagget på bordet hos amerikanerne, og uten å ha en tydelig strategi for hvordan dette skal kunne bidra til en bedre utvikling i Syria. Det uklart hvem vi skal trene, det uklart hvem vi skal arbeide sammen med, det uklart hvem som har invitert oss, det uklart hvorfor regjeringen tror at dette kan gjøre en forskjell nå. Og når ingen av disse spørsmålene svart på, så det vanskelig å forstå at regjeringen og stortingsflertallet allerede nå kan si ja til å bruke av våre knappe militære ressurser på dette oppdraget. Mitt spørsmål hvordan i all verden kan regjeringen si ja til et militært oppdrag som det åpenbart at regjeringen vet veldig lite om hvordan vil bli seende ut i praksis? Statsminister Erna Solberg. Det slik at skal vi bekjempe ISIL, så vi også nødt til å bekjempe ISIL i det området de faktisk styrer ut fra. Det må vi gjøre da henholdsvis i Irak og Syria. Regjeringen har vært veldig opptatt av å ha et folkerettslig godt grunnlag. Siden høsten 2014 så har jeg vært opptatt av en ting, og det at dette ikke skal være en kamp fra Vesten mot ISIL. Fordi det mener jeg ville være negativt. Det gjorde også at vi fikk kritikk i begynnelsen når de første kom, fordi vi ikke var raskt på labben og skulle delta. Men vi tvert imot sa, vi nødt til å se en koalisjon til stede, og vi nødt til å se at denne kampen skal føres av styrker, ikke vestlige styrker, men primært av lokale styrker mot ISIL. Det det vi nå går inn i og bidrar til at det lar seg realisere. Vi har et folkerettslig grunnlag som jeg mener tydelig og klart. Det det samme som gjør at andre land deltar der. Det forsvaret av Irak. Det forsyningslinjene mellom Syria og Irak for ISIL som hovedlinjen i det området vi går inn og oppdraget vi går inn på. Hvem som har spurt oss helt tydelig og klart. Frankrike og USA har hver for seg henvendt seg og bedt om at vi bidrar sammen med andre land, og vi går inn i et samarbeid med Frankrike, USA, Storbritannia, der hvor vi trener i Jordan. Så til spørsmålet om hvem vi skal trene. Dette jo lokale sunni-arabiske grupper som det skal gjøres en god og grundig vurdering av, og det vi skal bidra til, det den kampen de har mot ISIL. Det uproblematisk? Nei. Men det ingenting i denne regionen for øyeblikket som uproblematisk eller enkelt. Men hvis vi skal slå tilbake ISIL, så det faktisk også sånn at noen må slåss på bakken i Syria og Irak. Det skal ikke være våre tropper, det skal være andre tropper som gjør, men de trenger trening for å kunne gjøre det. Lysbakken. Alle enige om at ISIL må bekjempes militært. Det fritar likevel ikke Norge fra å gjøre en selvstendig vurdering av om det vi i ferd med å gjøre klokt, om det vil virke, og om det riktig bruk av våre knappe ressurser. Det vi vet at de som i praksis våre allierte i krigen i Irak, som kjemper mot ISIL der, også har gjort seg skyldig i grove brudd på menneskerettighetene. Det siste eksempelet beleiringen av Fallujah, der medisiner og mat ikke slippes inn til sivilbefolkningen. Vi ser at de kurdiske og irakiske styrkene som Norge har trent hver for seg, risikerer å havne i konflikt med hverandre. Vi ser avsløringer om at ISIL og Assad i praksis samarbeider. Og vi vet at for veldig mange syriske opprørssoldater så vil interessen i hovedsak med god grunn handler om å bekjempe Assad-regimet.
Vi risikerer å gjenta fortidens feil ved nok en gang å gå inn i en militær konflikt uten å være godt nok forberedt og uten å ha en klar nok plan for hvordan det skal virke. Og da mitt spørsmål, hvordan vil regjeringen garantere oss at de vi ikke trener opp, blir brukt til noe helt annet enn det hensikten og eventuelt gjør seg skyldig i overgrep, sånn som våre allierte i Irak har gjort? Tiden ute. Statsminister Solberg. Fortidens feil i og for seg mange. Fortidens feil også å unnlate å gjøre noe. Det tror jeg en av grunnene til at det mange fremmedkrigere i Syria, jo at veldig mange opplevde at de vestlige landene, de som burde støttet opp under den arabiske våren, ikke var tydelige til stede tidlig. Det gjorde at ISIL fikk en attraktivitet. Det å ikke gjøre noe også et valg med virkning. Det å gjøre noe et valg, men det å ikke gjøre noe et valg. Det slik at vi trener med ett formål, og det å slå ISIL. Det betyr at hvis det skulle vise seg at det endrer seg, så har vi full muligheten til å slutte å gjøre dette. En del av den treningen vi gir jo nettopp i folkeretten, i hvordan hva man må i en sånn situasjon også ta hensyn til internasjonalt. Det jo bedre at vi til stede og gir opplæring i denne type spørsmål, enn at denne krigføringen føres uten noen som vet hva de internasjonale spillereglene for den type krigføring